Så det en stor glede for meg å også ønske hjertelig velkommen til vår eminente utenriksminister, Ine Eriksen Søreide, tidligere forsvarsminister og stortingsrepresentant. Hjertelig velkommen opp på podiet, og du blir da altså lyttet til av NATOs generalsekretær denne gangen. Vær så god. Kjære Kate, kjære alle I Atlanterhavskomiteen, kjære Jens, Frank, til og med Knut, vil jeg nesten si I denne sammenheng. Det jo en stor glede og ære å få lov til å snakke for denne forsamlingen også I år. Det har vært veldig hyggelig å gjøre det alle årene som forsvarsminister, og for så vidt før det. Men det selvfølgelig også veldig bra I år, og med et rekordstort publikum. Og I tillegg nok en gang et imponerende program. Og der vil jeg I den sammenheng rette en litt spesiell takk til Anne-Grete, fordi Anne-Grete har opp gjennom så å si alle de årene jeg har holdt foredrag her, vært en drivende kraft også I det å få fram seminaret på den måten det har blitt. Og selv om vi kommer fra forskjellige politiske partier, så synes jeg det verdt at du får en ekstra liten anerkjennelse for det. I desember og januar har det vært et ganske aktivt reiseprogram som på mange måter har fortalt om litt av bredden I det utfordringsbildet vi ser nå. Det handler om sikkerhetspolitikk, det handler om handelspolitikk, klima, terrorisme og for så vidt også I sterk grad situasjonen på den koreanske halvøya. Da jeg var I Brussel på onsdag for å bringe partene I Midtøsten-konflikten sammen til bord igjen for første gang siden Trump annonserte sin Jerusalem-beslutning, så må jeg jo ærlig innrømme at vi nok ble outstaged av Angelina Jolie. Det hører med til historien at det var mange norske journalister som I stedet for å være I EUs hovedkvarter pilte opp til NATO for å se på dette møtet mellom generalsekretæren og skuespilleren. Det var veldig vellykka, og som Jens også fortalte, det var en del av, eller det arbeidet hun gjør en veldig viktig del av det arbeidet også NATO gjør. Men besøkene I Washington og Vancouver bekreftet også I veldig sterk grad de sterke båndene som mellom våre nærmeste allierte, og I denne sammenheng USA spesielt. Vi kan jo gjerne problematisere ulike forhold ved utviklingen, ulike sider ved forholdet vårt. Og selvfølgelig det sånn at for å skape en god politisk debatt, så må vi også ta et kritisk blikk på oss selv, de alliansene og relasjonene vi har. Men det overordnede inntrykket selv om mange veldig fokusert på det som en krevende tid for Vesten, at det faktisk mer som samler Vesten enn det som splitter oss. Transatlantisk samhold på ingen måte gitt. Det møysommelig bygd opp over 70 år, og det har kostet mye hardt arbeid. Det kommer det til å gjøre I fremtiden også. Det grunnlagt på felles verdier, felles interesser, og det nettopp de verdiene og interessene vi hele tiden må forsvare. Og det kanskje spesielt utfordrende, men selvfølgelig minst like viktig, I tider hvor den politiske utviklingen peker I litt ulike retninger. Så vet alle som sitter her at det ulike allierte interesser ikke noe nytt. Med jevne mellomrom siden 50-tallet så har det vært snakket om kriser I NATO, det har vært snakket om kriser I det transatlantiske samarbeidet og forholdet, sånn som I 1956. Midt under den sovjetiske intervensjonen I Ungarn så lanserte Frankrike og Storbritannia en aksjon I Egypt for å ta kontroll over Suezkanalen. Det var stikk I strid med amerikanske interesser. Og blant annet amerikansk press førte jo da også til at Frankrike og Storbritannia ble tvunget til en ganske ydmykende våpenhvile og tilbaketrekning. Men tross sånne hendelser så har man alltid klart å beholde samholdet. Det krever, mine venner, konstruktivt og hardt arbeid hele tiden. Og det var det som litt av poenget med å fortelle akkurat den historien, fordi 1956 et veldig godt eksempel. Bare uker etter denne krisen,
så viste det også paradoksalt nok starten på en ny og viktig og en positiv utvikling. Altså bare uker etter den krisen så satt en vismannsgruppe som blant annet var ledet av Norges utenriksminister Halvard Lange ned et utvalg som kom fram med en rapport som banet veien for et langt tettere politisk samarbeid I NATO enn tidligere. Samhold I NATO har alltid vært en hovedprioritet for Norge. Uten samhold så vil NATOs evne til å være en relevant og sterk både politisk og verdimessig allianse og forsvarsallianse forvitre. Og jeg nevner det med politisk og verdimessig fordi verdiene våre, det vi tror på felles, det det som til syvende og sist får politiske ledere I NATOs medlemsland til å være villige til I ytterste konsekvens å offre sine egne soldaters liv for fellesskapet. Det det som binder oss sammen. Ikke ny kommandostruktur eller diskusjoner om hvor lange møtene skal være. Det det som binder oss sammen. Og det å unngå den forvitringen selvfølgelig en helt avgjørende prioritet for regjeringen. En forvitring av disse båndene som selve limet. Vi må jo erkjenne at selv om programmet på Leankollen preges av Vestens interne utfordringer akkurat I år, så nok på kort og mellomlang sikt fortsatt de mest akutte utfordringene de som kommer utenfra. For det første, et mer selvhevdende Russland som både krymper det demokratiske rommet, men også viser en økt militær evne og vilje til å gjøre sin politikk gjeldende og også bruke andre virkemidler for å oppnå nettopp det. Generelt jo dette virkemidler som vi alle vet har vært brukt av underlegne parter I konflikter fordi de har hatt mangel på de store våpensystemene eller den store militære styrken. Mens nå så opplever vi også at overlegne parter I konflikter bruker nettopp den type virkemidler, blant annet for å skape mest mulig usikkerhet I politiske beslutningsprosesser. Om noen få uker går russerne til valg. Det veldig lite som tyder på at vi skal se en vesentlig endring I utenriks- og sikkerhetspolitikken. For det andre ser vi et vedvarende, ustabilt område sør og sørøst for Europa. Det gir jo grobunn for en lang rekke utfordringer som treffer Europa, og vi må nok legge til grunn at det vil være sånn I ganske mange år fremover. Dette også en av årsakene til at regjeringen har utarbeidet en egen strategi for sårbare stater. For det tredje. En betydelig og vedvarende trussel fra såkalte globale sikkerhetsutfordringer. Jens var inne på noen av dem. Det handler om internasjonal organisert kriminalitet, det cyber, det terrorisme. Og det litt spesielle med det at det rammer ikke bare stater direkte, det rammer også enkeltborgere på en veldig tydelig måte. Og det betyr jo at sikkerhetspolitikken på sett og vis bæres helt fram til dørstokken til den jevne europeer. På en måte som vi ikke har vært vant til I fredstid. For det fjerde, vi ser global maktforskyvning, og vi ser økende press mot internasjonale normer og internasjonalt samarbeid. Jeg hadde aldri trodd at noe av det jeg skulle bruke mest tid på I begynnelsen som utenriksminister, ikke nødvendigvis var å bidra til framgang på den multilaterale arenaen, men å hindre tilbakegang. I det multilaterale handelssystemet, I FN, andre steder hvor veldig mye av det som grunnlaget for vår framgang, vår vekst, under press. Vi har jo behov for mer samarbeid, ikke mindre, men akkurat nå rives verden litt I ulike retninger akkurat på det feltet. Isolert sett det veldig bra at vi erkjenner at vi står I en ny normalsituasjon, at vi forholder oss til verden som den og ikke som vi skulle ønske at den var. Men vi må tilpasse politikken, vi må justere forventningene, vi må prioritere hardere enn det vi har gjort. Men så ligger det selvfølgelig en fare I det. Vi kan en gang til stivne I politiske reflekser. Der vi før veldig optimistisk egentlig så en rett linje fram mot en lysere fremtid, så kan vi ende opp med å tegne rette linjer mot en mer dyp avgrunn. Og vi må være varsomme, fordi vi vet at historien fortsatt vil påvirkes av våre politiske valg
og de valgene tar vi jo selv. Verden vil nok også fortsatt by på overraskelser, og 2017 var ikke noe unntak I så måte. Vi så Nordkoreas missil- og kjernevåpenprogram på ny innta lista over verdens mest akutte sikkerhetsutfordringer. Det en god stund siden sist vi så det så tydelig, men utviklingen har gått veldig raskt den siste tida. En annen utvikling var den raske territorielle nedkjempingen av ISIL, fratatt så å si all territoriell kontroll, også over hovedstedene I det såkalte kalifatet. Men kampen jo ikke over av den grunn. Det fortsatt mye igjen, og det fortsatt mye som skal stabiliseres. Et tredje tegn I 2017 var en ganske uventet politisk dynamikk I Europa. Det var et slags sjokkår I 2016 for mange, men 2017 ble preget kanskje av en viss lettelse. Det ene var at vi så en del fløybevegelser tape valg. På den andre side, vi så også en del av de etablerte partistrukturene forsvinne, nettopp fordi nye bevegelser kom til. Hva det vil ha å si på lang sikt, det selvfølgelig for tidlig å si. Vi så et EU som trosset veldig dystre spådommer, der brexit førte EU sammen, og dette jo typisk for EU, never waste a good crisis, dette har EU gjort før, står sammen når det trengs som mest. Vi så en ny dynamikk I samarbeid I EU på sikkerhets- og forsvarsområdet, og 2018 har begynt med en global økonomisk oppgang og gode prognoser. IMF fortalte nå på begynnelsen av året at det den bredeste, synkroniserte, globale økonomiske oppgangen vi har sett siden 2010. Det et positivt tegn. Et fjerde trekk var økt amerikansk engasjement I sikkerhetspolitikken. Det var veldig mange som frykta en amerikansk alenegang, og ikke minst ville det da gi seg utslag I et lavere engasjement I vår og andres sikkerhet. I praksis så ser vi at USA I 2017 trappet opp veldig mange av sine bidrag, enten det var I Afghanistan, Irak, Syria, men ikke minst I Europa. European Deterrence Initiative for 2018 på 4,8 milliarder dollar. Det en flerdobling. Det voldsomt mye ressurser, og det en av de største amerikanske investeringene I europeisk sikkerhet på mange år. Det et utrolig viktig amerikansk signal, og samtidig så vet vi jo at det betinger et større ansvar også fra Europa. Vi opplever stor interesse for norske vurderinger av sikkerhetssituasjonen I våre nærområder. Vi veldig opptatt av et fortsatt amerikansk lederskap, men jeg vil si til alle de som tenker at nå ser verden veldig annerledes ut med USA, det vi opplever kontinuitet. Vi opplever et stort engasjement, og om noe kanskje et økt engasjement og vilje til å samarbeide blant annet med Norge. Vi tar et særlig ansvar I nord, selvfølgelig, det skulle også bare mangle, men vi ser også at interessen for de vurderingene vi gjør I nord stor på amerikansk side. Men denne utviklingen selvfølgelig ikke gitt. Ofte tar utviklingen veier vi ikke hadde forventet da vi begynte på året. Politikken utgjør fortsatt en forskjell, så spørsmålet da hvilken rolle kan og bør Norge spille I dette landskapet. Vi må tilpasse oss den nye normalen. Vi må prioritere hardere, men vi må heller ikke tape oss selv I dette bildet. Da statsministeren I Washington sa at vi en alliert man kan stole på, så ligger det også I det at vi skal være gjenkjennelige I våre prinsipper og våre verdier. Jeg ser det som en viktig del av jobben som utenriksminister. Vi skal ha en tydelig stemme for folkeretten, for menneskerettighetene, for klima, for internasjonalt samarbeid som FN, NATO, OSSE, WTO. Dette oss. Dette tjener våre interesser og har gjort det nå I 70 år pluss. Og ikke minst, det bidrar til vår sikkerhet. Gitt tema for årets konferanse, så det jo selvfølgelig naturlig å konsentrere seg noe om nærområdene. Fordi
Sikkerheten vår formes jo I veldig stor grad av det som skjer I nærområdene og situasjonen I vår egen region. Det her vi på mange måter møter de største sikkerhetsutfordringene, det her vi har best kunnskap, det her vi møter mange av våre nærmeste allierte, og det her vi kan klare å utrette mest. La meg da trekke fram fem sentrale prioriteringer. Vi skal styrke det transatlantiske samholdet. Vi skal bidra til et sterkere Europa. Vi skal pleie nære vennskap og legge til rette for rask forsterkning av Norge hvis situasjonen skulle kreve det. Samtidig det veldig viktig med lavest mulig spenningsnivå I våre nærområder. Vi skal ha et godt og et pragmatisk forhold både til Russland og til andre naboland. Først om det transatlantiske samholdet. Forholdet til USA avgjørende for vår sikkerhet. NATO den eneste alliansen med både en troverdig sikkerhetsgaranti og troverdige militære kapasiteter. Så vil allierte aldri være enige om alt. Sånn har det som kjent alltid vært, og det kommer det til å fortsette å være. Men desto viktigere det at vi holder sammen på de områdene der vi har disse felles interessene, og sikkerhetspolitikken jo det helt åpenbare. Spørsmålet hvordan vi kan styrke samholdet. Og til det det tre forsøksvis korte svar. Det ene engasjement I hverandres sikkerhet. Vi snakker veldig ofte om at Europa må ta økt ansvar for egen sikkerhet. Men det jo like viktig at vi tar ansvaret for hverandres sikkerhet. Det det som hele kjernen I det transatlantiske båndet. Det det som ligger I sikkerhetsgarantiene. Hele poenget jo nettopp at vi forplikter oss ut over våre egne interesser. Vi ser ikke snevert på dem. Vi gjør det når vi bidrar til alliert fremskutt nærvær I Baltikum, som Thomas Pettersen skal fortelle litt mer om fra Telemark-bataljons side I morgen. Når vi bidrar I anti-ISIL-koalisjonen, når vi står I Afghanistan på 17. Året, og når vi bidrar innenfor alle NATOs tre kjerneoppgaver, og når vi engasjerer oss I amerikanernes sikkerhetsutfordringer I Stillehavet ved å delta I RIMPAC. Det ga jo selvfølgelig også den daværende forsvarsministeren en god anledning til å besøke Hawaii. Det hører med I bildet. Poenget at dette viktig for Norge, og det viktig for norsk sikkerhet. Det andre bedre byrdefordeling. Åpenbart høyt prioritert fra alle. Pilene peker nå I riktig retning for så å si alle NATO-land. Og det bra. Norge gjør vår del. Vi har økt forsvarsbudsjettene reelt med 24% siden 2013. Det et betydelig løft. Og forsvarsministeren vil jo komme mer inn på det, men vi gjør altså store investeringer nå I nye kapasiteter som kampfly, ubåter, maritim patruljefly, store investeringer til hæren og etterretningskapasiteter. Vi skal være vertskap for Trident Juncture I oktober-november med tusenvis av allierte soldater, og vi bidrar på en måte som ikke bare styrker det norske, men også NATOs forsvar. Og det tredje at vi stadig må utvikle NATO. To av de hovedprioriteringene Norge har hatt de siste 4 årene har vært en ny og reformert kommandostruktur. Det skal nå vedtas på det forsvarsministermøtet Frank skal på I februar. Og det andre en tydeligere maritim innretning av alliansen, fordi det har vært lite fokusert I mange år. Så tilbake til hovedprioriteringene. Nummer to, et sterkt Europa. Jeg har liten tro på nullsumspill, og det gjelder både I forhold til tredjeland, og det gjelder venner imellom. Et sterkt Europa ikke dårlig for NATO, snarere tvert imot, det veldig bra for NATO. Vi har ulike virkemidler hvor vi utfyller hverandre på en god måte. Det som bra for Norge når EU og NATO sammen utfyller nye sikkerhetsinitiativer. Men vi må være oppmerksomme på en ting, og det at vi må utfylle hverandre. Vi må ha en god arbeidsdeling. Vi må ikke komme I en situasjon hvor vi smører våre totalt sett begrensede ressurser utover, tynt utover mye, I stedet for å kraftsamle I de strukturene vi har. Det tredje poenget det å pleie nære vennskap. Både EU og NATO har vokst seg større og vokst seg mer mangfoldige. Det ser vi veldig tydelige tegn på, og så ser vi at den politiske utviklingen varierer betydelig fra land til land. Det åpenbart
mye mer krevende å bygge politisk konsensus nå enn det var. Og vi ser at det å sikre framdrift, det å handle raskt, ofte vanskeligere. Samarbeid I mindre grupper mener jeg kan være et viktig bidrag til det, så lenge det ikke fragmenterer organisasjonene. Jeg våger den påstand at det nordiske forsvarssamarbeidet, særlig da det ble avklart at det ikke innebar noen konkurrerende sikkerhetsgarantier til NATO, har vært viktig for å styrke også NATO regionalt. Det var betydelig skepsis til det også I NATO for 5-6-7 år siden. Nå det mindre skepsis fordi man ser at det bidrar til å styrke alliansen. Men vi bygger også tettere forbindelser med Tyskland, blant annet gjennom et strategisk ubåtsamarbeid til Storbritannia, fordi vi nå skal fly samme kampfly og samme maritime patruljefly, I tillegg til at vi har ansvaret for mange av de samme havområdene. Til Frankrike, som har tatt en nyvunnen interesse I nordområdene. Til Nederland, der vi har et sterkt øvings- og treningssamarbeid. Og I tillegg til USA, som vi da har vært inne på. Og I tillegg flere trilaterale samarbeid mellom for eksempel Norge, Storbritannia og USA. Utenrikspolitikken spiller en veldig viktig rolle, og forsvarssamarbeidet med disse landene de siste årene har vokst seg tettere. Men det jo ikke alene nok. Vi også avhengig av det politiske interessefellesskapet. Det må bære mye av det praktiske samarbeidet vi inngår. Så ser vi at et sterkt forsvar avgjørende for å trygge landet, men det ikke tilstrekkelig. Historien har vist oss at vi ikke kan stå alene. Men skal alliansen ha noen verdi, så må vi ha evne til å komme hverandre raskt til unnsetning. Og gjennom basepolitikken har Norge valgt å ikke forplikte seg til å ha utenlandske baser for fremmede makters stridskrefter på norsk territorium I fredstid. Motstykket til det at vi belager oss på allierte forsterkninger hvis noe skulle skje. Og nettopp av den grunn så må vi ha tilstrekkelig evne til å kunne ta imot disse forsterkningene. Vi må ha et godt nasjonalt planverk. NATOs forsterkningsplanverk må være oppdatert. Og fordi vi ikke har utenlandske baser, så blir nettopp øving og trening for og med allierte desto viktigere. Siden 70-tallet har vi hatt forhåndslagret alliert materiell I Norge, og I 81 ble avtalen om forhåndslagring og forsterkning med USA inngått. Dette et spørsmål av stor viktighet for vår egen sikkerhet. Graden og omfanget av alliert tilstedeværelse og samtrening den har variert over tid, og det vil den fortsette å gjøre. Og det handler om å finne det balansepunktet som gjør at man finner riktig tone mellom både avskrekking og beroligelse tilpasset de aktuelle sikkerhetsbehovene. Sånn det også I dag. Men I en tid med større militær aktivitet I våre nærområder det selvfølgelig helt naturlig at vi også ser på hvordan vi innretter alliert øving og trening I Norge. Det ligger ingen dramatikk I det. Og vi har lang tradisjon, og det vet veldig mange av dere som sitter her, for betydelig alliert øving og trening I Norge. Enten den nederlandsk, den brittisk, den fransk, den amerikansk, den svensk. Det har vi hatt I alle år. Det en villet norsk politikk. I Stortinget I 2006 så var det en debatt om oppdatering og den gjeldende avtalen om forsterkning og forhåndslagring, og da var utenrikskomiteen den gangen enstemmig om følgende merknader, som jeg synes veldig, veldig riktige og veldig gode. Vi sier at bilaterale forhåndslagringsavtaler av stor sikkerhets- og forsvarspolitisk betydning for Norge. Vi sier også at komiteen også innforstått med at den nye avtalen åpner for utstrakt amerikansk øvingsaktivitet I Norge. Og så kommer poenget. Dette viktig for det norske forsvaret, men også for våre allierte, og avgjørende for evnen til å ivareta sentrale allianseforpliktelser. Komiteen sa videre at de var tilfreds med den betydning man fra amerikansk side tilla samarbeidet med Norge som gjenspeiles I avtalen. Dette også bekreftet I den nye langtidsplanen for forsvaret, der det å trene mer sammen med allierte styrker har fått stor både plass og betydning.
Dette understøttes også av politisk vilje hos allierte, og det bør være høyst forståelig også for våre naboer og sett utenfra. Basepolitikken står ikke I veien for kloke sikkerhetspolitiske valg. De av dere som har lest Jon Lyngs «Mellom øst og vest» kan også se at det på 60- og 70-tallet var mange av de samme diskusjonene som I dag knyttet til alliert aktivitet og øving I Norge. Den femte hovedprioriteten dreier seg om forholdet til Russland. Det forblir en konstant og viktig faktor I norsk utenrikspolitikk. Det I norsk og I russisk interesse å bevare lav spenning. I nord har vi utviklet et godt og praktisk samarbeid som tjener begges interesser. Men samtidig så vet vi jo at dette forholdet forblir asymmetrisk I størrelse. Og det nettopp derfor det bestandig har hvilt på to pilarer. Vår tilhørighet I NATO og vestlige interessefellesskap på den ene siden, det praktiske bilaterale samarbeidet på den andre siden. Og som utenriksminister så det viktig for meg å legge vekt på å styrke begge disse to pilarene. Det en forutsigbar, det en langsiktig politikk. Det å basere forholdet til Russland på forutsigbarhet og fasthet har alltid vært en norsk linje. Det kommer det til å være fremover også. Til slutt noen ord om det angivelig sprikende Vesten og spørsmålet om den allierte tålmodigheten. Vel, vi ser åpenbart økte politiske forskjeller også blant allierte. Og vi ser av og til at en del allierte ønsker å importere konfliktsaker de har bilateralt til organer som NATO. Det en betydelig utfordring. Bevegelser og tanker som vi kanskje trodde hørte til på historiens kirkegård, de oppstår I nye former og vinner noen steder også politisk gjennomslag. Men vi ser også noen viktige forskjeller til fortiden, som jeg tenker det avgjørende å være klar over. Dagens protestpartier kjemper en kamp med ord, ikke med våpen eller vold. De søker makt gjennom valg, ikke gjennom revolusjon. De kommer til makt, men de mister makt. Og de uttaler seg gjerne veldig kompromissløst, men har en evne til å inngå kompromisser de stedene hvor de får makt. Så jeg ser ikke I dag noen entydig rette linjer enten mot en klar og entydig liberal orden eller en autoritær avgrunn. Men vi må være innstillt på høyere bølger. Vi må være innstillt på større forskjeller og mindre forutsigbarhet enn det vi har vært vant til. Også blant allierte land. Vi må være forberedt på at de optimale løsningene ikke I like stor grad som før vil være tilgjengelige. Av og til så må vi velge nest best, eller blant forslag vi egentlig ikke så glad I. Som forsvarsminister sa jeg ofte at vi står ikke I valget mellom ideelle løsninger, vi står I valget mellom mer eller mindre dårlige løsninger. Men det å ikke ta et valg også en beslutning som har konsekvenser. Jeg tror det vil kreve noe vi kanskje ikke har vært så vant til de senere årene, og det nemlig alliert tålmodighet. I våre sikkerhetspolitiske samarbeid så må vi være forberedt på å kunne håndtere mer av disse svingningene, både politiske og verdimessige. Vi må kunne tåle å få kritikk, og vi må kunne gi kritikk. Og vi må være forberedt på at det kan ta litt lengre tid å få gjennomslag for ting enn det vi har vært vant til. Vi må også være klare til å forsvare det bestående, og ikke bare ha djerve visjoner for fremtiden, men faktisk slå ring om det som har tjent oss vel I så mange år. Så jo spørsmålet, vil vi klare det? Vel, hvis vi ser på programmet for Leankollen-konferansen I år, så kan vi kanskje bli litt dystert stemt noen enn hver. Men ikke la oss glemme da at dette prøvelser vi har vært igjennom før, og vi har klart det før. Og det ingen grunn til at vi ikke skal klare det nå. Demokratiske verdier under press? Ja, det de, men det heller ikke første gang. Den politiske situasjonen I noen land mer uforutsigbar enn før? Ja, det den, men det heller ikke første gang. Siden 1949 har det vært et dusin kupp eller kuppforsøk I NATO-land. Flere av dem I dag pilarer I alliansen. Ser vi større sprik mellom vestlige land? Ja, åpenbart på noen områder gjør vi det.
Og det jo noe av det som kjernen. Vi kommer også til å bli stilt overfor langt flere utenrikspolitiske dilemmaer enn før. Vi må være åpne om det og ha åpne øyne for det. Det å håndtere krevende interne utfordringer, det må vi klare å gjøre uten å ta på oss selv, og det har vi faktisk ganske brei og god erfaring med. Historisk sett har Norge håndtert det godt. Vi har hatt en tydelig og klar utenrikspolitikk med prioriteringer og en klar forankring I liberale verdier. Det selvsagt også den utenrikspolitikken regjeringen jobber etter. Den politiske plattformen fra Jeløya gjentar det som hovedpoenget, nemlig at utenrikspolitikkens hovedformål å sikre norske interesser. Vi gjør det best gjennom en troverdig politikk, hvor vi fortsatt bygger vår sikkerhet I samarbeid med andre, forankret I NATO og I det transatlantiske forholdet. Takk.